Folkens, så velkommen til en ny video her på min kanal. Hvis dere har sett meg før, så heter jeg hvertfall Alexander, og da kommer jeg til Alexander Liv sin YouTube-kanal. I dag i videoen som dere ser, så har jeg en svær og full overstappet pose med massevis av produkter som jeg har brukt opp siden, jeg vet ikke, siden sommeren, et halvår. Så det er en del produkter. Den, jeg må seriøst, for jeg fikk ikke plass med produkter, og den, det er masse produkter jeg har brukt opp, og nei, så denne videoen har jeg drøst så sykt lenge nå, at det ikke går an. Jeg tror vi vil starte med en, sånn ikke den videoen er super duper duper an. Let's go! Før vi starter å vise hva jeg har brukt opp i en del måneder, så vil jeg bare si, det er ikke lenge siden det kom en sånn video ut på min kanal. Det var sånn slutten av januar. Men det er egentlig fordi den videoen, forrige videoen der, var at jeg spilte den i sommer, og planen var å poste når jeg var i Polen. Men det var ikke noe av, fordi jeg koser meg helt maks med familien, og jeg gladde ikke å reagere en video, for jeg får første forhold her, og få mye tid. Så da, derfor jeg postet den i januar. Men nå gleder jeg meg til å vise masse produkter, vil jeg bare si. Dette blir ikke noe organisert ting, at jeg skal vise for hudpleie, sminke, håper vi da. Ikke noe, nei, så det blir hult i bult. Så bare plukk opp første ting, og så viser jeg dere. Så hvis jeg starter med den første ting, så har jeg brukt det for faktisk sånn noen dager siden. Og det er den solkrem, slags dagkrem med sol. Det er for egentlig en dagkrem med solfaktor 50. Jeg har testet massevis av solkremer, folkens. Og jeg føler at for først at sminke er litt så stikk på den, på huden etterpå. Og at det er litt sånn, man ser det på solkremer, fordi man får sånne hvite striper etter det. Altså, påfølger veldig ordentlig, liksom. Men med det her, Nakomi, jeg har ikke sagt hva det er, det er Nakomi sin Anti-Aging Sol SPF 50 Day Cream. Det er litt sånn, man sminker leger så skikkelig, for det står produsenten som har laget den her, så den er perfekt til å en base for sminke da. Og ikke påføre under øyepartiet. Og du ser nemlig lite av dette produktet her. Og det er bra beskyttet mot sola, og jeg bare, på en påminnelse, husk å bruke solkrem hver dag. På morgenen hvertfall. På morgenen, bare på morgenen. Uansett om, og se på vinteren, det er liksom, det er fortsatt solstråler, uansett om det er ikke sol eller ikke. Det er ikke noe vits. Jo, det er ikke noe vits. Jeg har hvertfall slitt på huden min, hvertfall når du sliter litt med huden, så vil jeg hvertfall anbefale å bruke solkrem. Så, men da kommer for meg ikke kjøpt da i Norge, dessverre. Det var litt synd. Men, jeg kjøpte faktisk Stodi, den her er Holiday, men jeg har en annen som jeg husker ikke hva med, men det er den blå hvertfall. Så det er veldig fin i krukke, så den er veldig fin, og blender seg veldig fin i huden, og jeg, huden min, har elsket den, og har merket slik på huden min når jeg brukte den, og ikke. Så da prøver jeg på produktet å si om jeg kommer til å kjøpe den, om jeg likte den, og ternekast. Så det første jeg startet, og jeg likte den, ja, den likte jeg absolutt. Og en ternekast fra 1 til 6, for det er ikke noe 1 til 10, det er 1 til 6. Så vi har fått en 6-er. En 6-er. Om jeg kommer til å kjøpe den, ja, fordi jeg har en på badet. Vi kommer absolutt til å kjøpe igjen når jeg får tak i Nakomi Aqua Polen. Så har jeg kjøpt, nei, ikke brukt opp den populære Nivea sin Double Effect Eye Makeup Remover for Waterproof. Dette er veldig for bra øyesminkefjerner. Jeg er ikke så glad i å bruke micellar water på å ta mascara og sånn. Og hvertfall ikke sminke seg etter. Det er det verste gang. Det er det verste fine for hundet i hvertfall. Hvis du bruker sminke her, så løper jeg med venner. Ja, men dette har jeg brukt av 40 anpenser her. Og de er veldig billige, og du får kjøpt de egentlig overalt. Så det er jo perfekt. Så jeg har faktisk en tid på badet. Det er både to olje som du må gå lande. Og det er sånne ting. Sånne her blir jeg alltid glad for hvis jeg får på til bursdag til julegave. Og dere skjønner det blir ikke gavet. Jeg har gjort alt veldig godt, så dette er 125 ml, og ja, så den er, vi har faktisk anbefalt på det sterkeste. Og igjen, hvilken ternekast jeg gir, jeg har faktisk en 6-er, for den beste øyesminkefjeren jeg testet ut.
om jag likte den? Ja, jag älskar den. Om jag kommer att köpa den? Absolut. Jag köper den varje gång. Nu är jag vissa över halva som har köpt den, liksom på backup, och det är en sån produkt jag brukar vänja så att ta sminka och sånt. Och sminka och sånt. Så kan vi gå med en toner som jag brukt inte på inte länge sedan, och det är Dr. Greve sin den renhudserien där. Det er toner med salicylsyre. Dessverre reduserer synligheten av porer. Den er perfekt for kombinert hudtype som jeg har, men spesielt for å utvikle da, for å forebygge uren. Så den ser på en måte mer som en uren hud. Og jeg har testet bare toner, for det er ikke noe hvis jeg kjøper en rens nå, for det er så mange renser i mitt backup-skuff. Den, jeg føler etter det har blitt sånn veldig fint mat og sånn, som jeg liker veldig godt. Og for at du skal få best resultatskår der, er at man skal bruke ansiktsrens dems da. Den ren hud eller ansiktsrens, og det er veldig, det er vegansk og dermatologisk testet på sensitiv hud. Den her likte jeg veldig godt. Så ja, jeg likte den, ja. Jeg likte den veldig godt. Om jeg kommer til å kjøpe den, ja, ja, den andre pakken jeg har på. Nå har jeg den her, bare en til pakken av den her. Og gir faktisk en, hva er det, firer på den? Den er veldig, nei, jeg gir femmer faktisk. Det er dessverre alkohol i det. For noen så kan den tørke ut huden, men min så gjorde ikke det. Jeg har veldig fin mat, så nei til det. Og så har jeg brukt det som mannprodukt, så jeg vet ikke hva jeg skal velge. Men vi kan ta av en annen toner, som er noen som favoritt, det er fra Raya. Tonus Aloes. Dette er med aloe vera og provitamin B5, og den gir bare masse fuktighet til tørr og normal hud, og ja, den lukter så godt, og jeg brukte mange. Jeg tror det var første toner jeg brukte når jeg skulle bruke tonere. Så denne liker jeg faktisk veldig, veldig godt. Om jeg kommer til å kjøpe, ja, det ser jeg bare rett ut. Jeg kommer til å kjøpe den. Jeg har fått en sekser på den, da. Det gir masse fuktighet og sånt, og huden min elsker den, absolutt. Likte den, ja. Kommer til å kjøpe den, ja. Så det er egentlig det. Jeg prøver å gå fort igjen, for den store, som sa for forrige video, så ble jeg så irritert og snakket i 5 minutter om hvert produkt, og det har vi ikke tid til da. Jeg starter med en rens da, som jeg ikke snakket om den her frem til nå. Det er denne rensen her, Laura Paris i Replumpy Gel Wash. Den revelativ serien dens, jeg elsker den. Godt, dette er med Pilaronacid, og det står i med fuktighet. Jeg vil bare si at den rensen her er sykt god, så jeg kan bare si med en gang at jeg gir en sekser på den her. Den er også veldig død i bruk, og egentlig jeg startet sommeren, og brukte den hele sommeren, og ble ferdig hele sommerferien, eller hele sommeren, for den var så død i bruk, og dette er liksom 150 ml, så den varer vel da, den varer for meg 3-4 måneder liksom. Så det er veldig god, det er masse fuktighet. Den tørka ikke huden min, som er veldig bra, for de fleste renser jeg brukte tørker veldig mye huden, og da måtte jeg ta masse fuktighet, så jeg måtte høre, og dere skjønner. Men den her likte jeg veldig, veldig godt, så den vil jeg faktisk anbefale på det sterkeste. Jeg kommer til å kjøpe den, ja, absolutt. Absolutt, men det er noen andre renser jeg må få brukt opp i backup-skuffen min, som jeg har kjøpt litt for mange renser i sommer. Så den er uåpnet, selvfølgelig. Så denne renser er love it. Jeg kommer til å kjøpe den, og ja, jeg likte den, og i en sekser. Så tror vi kan ta over en sheetmask. Og som dere ser, folkens, så har jeg brukt to, folkens. Garnier Semi-Moisture Bar Sheetmask med hyaluronacid. Som sagt, huden min elsker, og det er min favoritt ansiktsmaske fra Garnier som jeg anbefaler, er disse to her. Eller denne, disse to. Jeg føler når jeg påfører sheetmask, så trenger jeg ikke serum etterpå, for å si det sånn. Det gir masse bedre fuktighet, jeg føler huden min har fuktet hele, i mange dager etter det her. Så det er veldig bra. Så det her er min favoritt sheetmask fra Garnier, og jeg kommer til å kjøpe den. Ja, jeg gir faktisk en sekser, og jeg likte den veldig, veldig godt. Og så likte jeg to, som har brukt opp da. Tom sheetmask fra Sense Beauty, en melon, det er Face Sheetmask Watermelon Extract Hydrating Formula. Den gjør masse fuktighet. Det lukter veldig kunstig vannmelon, bare å si det. Veldig kunstig vannmelon lukter den. Men i massevis av fuktighet den gikk og veldig godt, og huden min elsker den, så jeg kommer absolutt å kjøpe. Jeg har brukt mange av de her også. Så gir jeg faktisk en
hen, egentlig, fordi den er ikke så galt kunstig vannmelon, jeg. Så den gir faktisk en femmer, og jeg kommer til å kjøpe den, og jeg liker den veldig, veldig godt. Og så er det den her da, med avokado. Den skal være soothing formula. Ja, jeg føler det glatt av huden min, og jeg må fukte. Det er jo positivt, så den her likte jeg uendelig godt. Så jeg gir faktisk en 6-7 på den. Men jeg vil faktisk gi den en 5-er. Kommer til å kjøpe den? Ja, liten. Ja, absolutt. Det er masse skitmask, jeg bare lover det. For i sommer så fikk jeg så sykt mange skitmask. Sånn, uendelig mange. Og jeg elsker å få skitmask, det er det beste jeg vet. Det eneste jeg har lyst hver år, når jeg fortsatt kjøper, hvis fortsatt kjøper julegave til meg, eller bursdag, eller skjønner en gave til meg, valentinsgave til meg, eller dere skjønner, så beste tipset til meg, det er skitmask. Ja, alle blir glad for det. Så sprutter jeg opp Makey Mecca sin skitmask, den julekollasjonen deres. Dette står i, det heter Moisturizing Sheet Mask, den står i en sånn blød, den er med shea butter, og det gir intens fuktighet for første. Og det har jeg testet en del år nå, hver gang, det er med alltid en julekalender uansett, vil jeg si. Men det her likte jeg uendelig glatt, og vi får det sånn sexy for en masse fuktighet. Ja, jeg kommer til å kjøpe det igjen, og ja, hjelp. Det produktet her har jeg ikke litt så sykt. Ok, så er det, hvilken merke er det? Institute Mask, den her. Dette er liksom Charger Black Heat Mask, Perfume Peel-Off Masking. Den likte jeg ikke helt, huden min tålte ikke den, så den gir faktisk en 2-er. Jeg kommer ikke til å teste den ut, jeg kommer ikke til å kjøpe noe, jeg likte faktisk jeg har fått en 2-er, for det er den verste masken jeg har prøvd faktisk, for å være ærlig. Den renser veldig fin huden min. Ja, men det er veldig skikkelig rensemaske. Men den røde, jeg ble veldig rød etter den maske, og det vil si at jeg ikke tål den, så litt ikke helt. For å være ærlig, nei. Og så er jeg brukt opp Skin Acme. Vi har faktisk anbefalt sine masker for også billig. De får du kjøpt på normal. Min favoritt må være det vitamin C Sheet Mask. Fabric Sheet Mask, ja. Dette er da, det står i bare massevis av fukte og brighte og lysne huden din. Sånn, det er sånn fine små, så er det fint opp på overnatting eller sånn. Og jeg elsker vitamin C i hudpleie og, elsker hudpleie generelt av vitamin C. Dette er to sånne, så hvis du har et par, så kan man kjøpe en pakke på 25 kroner, det er veldig billig. Så du skal ta på det 20 minutter, 20-30 minutter, det er sånn. Jeg tar sånn skitmask hvor mye jeg orker, liksom. Men maks 30 minutter har jeg på meg skitmask. Det har masse fuktighet, og jeg kom i en 6-er. Og så vi... Nei, vent litt. To en 6-er. Likte den veldig, veldig godt. Og kommer absolutt til å kjøpe det på nytt. Ok, nå tror jeg vi skal gå på alle skitmask jeg ser her nå. For det er en samme endel skitmask. Nå tenkte jeg at vi skal gå over... Noen garnier skitmask har brukt. I sommer så kjøpte jeg meg den her og brukte den opp. Garnier sin Hyaluronic Aloe Serum Sheet Mask. Dette er på sensitiv hud. Den er med hyaluronosid. Jeg tror de meste sheetmaskene til Garnier er med hyaluronosid, som dere vet det. Massevis av fotid, for eksempel på sommeren når jeg liksom sol meg og sånn. Eller det var liksom det som var liksom dehydrert, synes jeg. Det var liksom varmt, men jeg var litt tørr, kanskje litt. Men den maska, hvis det er litt sånn tørr, veldig tørr i den, så vi har faktisk anbefalt den, for den gir massevis av fuktighet. Den gir faktisk en 6-er, og jeg vil absolutt komme til å kjøpe den. Den er egentlig god, og jeg kommer til å kjøpe den, og gir faktisk en 6-er, og jeg likte den egentlig, basically. Og så er det Garnier sin Nurture Balm Multi Sheet Mask, den her. Den gir faktisk en 6 for den. Er det etter for tørr og dårlig skin. Hyaluronosid som sagt, har tonen mild, og det står massevis av fuktighet. I fattet også en 6-er, og blir kommet til å kjøpe markene veldig, veldig godt. Og så er det Garnier sin Nurture Balm Multi Sheet Mask med hyaluronosid for ukomfortabel hud og tørr hud. En fattet en 6-er, kommer til å kjøpe den og likte den veldig, veldig godt. Beste Garnier Sheet Mask, jeg liker veldig godt, så da. Ok, det er en masse sånn skuffer med fordinger, og den her, det er ikke noe... Det er liksom...
produkter var veldig gode, men det er liksom pakningen er helt idiotisk. Jeg får liksom ikke det til, jeg skjønner ikke det. Veldig bra konsept, men det er garnet jeg sier vitamin C Shot Fresh Mixed Tissue Mask. Det er fuktighet og glød. Det er liksom, det er to del til to, jeg måtte ødelegge det, for jeg klarte det ikke. I ene delen så er det tørr skit mask. Skit liksom, og her er det liksom produktet inne, så du må liksom sneppe det. Og jeg fikk liksom en tid, jeg brukte en time på det. Så jeg måtte si at det er godt å ta liksom skitmasken inn i det serumet der. Og det funket, men jeg har aldri skjønt meg på det konseptet her, så jeg må få en 4-er, eller en 3-er faktisk. Det er ikke noe greit med produktet, eller... Men jeg likte ikke konseptet her, så jeg kommer til å kjøpe den. Nei, men jeg likte det, ja. Men jeg kommer ikke til å kjøpe den liksom. Så er en, det en Muddy Mask fra Formula, den godt brukt, som dere ser, ja. Dette den Be Berry Fresh Balancing Muddy Mask. Den ga meg syrias fuktighet, jeg følger den, og så jevna huden, den var så poreminnende, det hjalp meg fort. Det er skikkelig mot poreminnende. Men dessverre den Formula, jeg bare skal selge den dessverre, så den kommer man ikke kjøpt, og jeg kommer så ikke til å kjøpe den igjen, men det er ikke noe galt dette produktet, jeg har faktisk en 4-er. Det er egentlig det, og jeg likte den veldig godt, men du får ikke tak i det masken, så jeg kommer ikke til å kjøpe den igjen. Og så har jeg brukt opp det her, disse her. Dette L'Oréal Paris Syrinda Elevitar Dream Length. Da det... Ok, jeg brukte balsam med dem, så ja. Dette balsam med dem. Og de gjør masse vis av fuktighet, men hvis du får med ekstra fuktighet, så brukte jeg hårmaska. Men ja, disse det er bare sånn. De er faktisk en 6-er. Og jeg likte det veldig, veldig godt, og jeg kommer absolutt til å kjøpe de på nytt. Og dette er forbruket bare for meg. Og så har jeg brukt en hårmaske fra Garni. Åh, må lukte på igjen. Det minner meg om sommer nå. Det lukte som et hest, ja. Et hund, kanskje. Men den hårmaska her, folket, de har massevis av fuktighet. Og det lukter skikkelig sommer, fordi jeg brukte hele sommeren, liksom. Sommertiden, liksom. Og de har, hvor mange milliliter, 390 ml, så mye produkt, liksom. Det lukter, og det er sånn multi-use-produkt. Det er, det kan bli sånn balsam, maske, livvin. Men jeg liker det som maske, så jeg bruker det som maske. Og det er faktisk en 5-er. Kan man ta og kjøpe den? Ja, likte den? Ja, absolutt. Den er veldig god med å se fuktighet, og hvis du vil ha veldig billig, super billig maske, som er veldig bra, så kan jeg faktisk anbefale disse her, og du får mye brukt for pengene for disse maskene her. Og så har jeg brukt en sånn Palmolive sin Sensitive Steam Milk Proteins Shower Cream. Den her lukter bare basically rent, og den her har jeg bare brukt til å shave leggene med meg, fordi sånne shower cream liker jeg best å shower oil og shower cream. Liker jeg best å skjeve meg, fordi de må ha seg fuktighet, og hvis jeg ikke gjør det, så blir beinene mine sykt ved å ta på basis av botiserum, body lotion, body cream og sånt. Så den jeg har fått en 6-er, og kommer til absolutt å kjøpe igjen for forbruksvare for meg, og likte den veldig, veldig godt. Ok, vi kan gå over noen skitmasker nå, ja. Det er Burberry sin skitmask, en sånn bobleskitmask, nå fikk jeg den. Jo, jeg fikk det på bursdagen, så jeg fikk 17-årsdagen min. Anna var det, tror jeg, eller noe sånt. Nei, hva er jeg da? Anna er en venninne på 17-årsdagen, men jeg skulle fikk bursdagen min, tror jeg. Den gav massevis av fukt. Den du har ikke fuktet, Alexandra. Den smudet huden din. Og renset skikkelig godt. Og vi anbefaler masken her. Så kom til å kjøpe den og likte den veldig, veldig godt. Og så er det Mikuara Face Sheet Mask. Intensity Moisturizing. Og jeg føler denne gav massevis av fuktighet. Du, når jeg tok på den masken her, hvis dere så en juniblad i meg, etter jeg tok den på, så husker jeg at jeg ikke sovna på 24 timer. Du, vet du hva? Jeg burde lage en video, en gang kanskje i sommer, da jeg døgnet i 24 timer. Tror du jeg klarer det? Hvis jeg kjøper masse energidrikk, så tror jeg ikke om du klarer det. Ja, så dette er... Intensive moisturizing, skyt meg sånn som er fuktighet, så ja. Kommenter video hvis dere har mer 24 timer challenge, for jeg har ikke laget videoen, men jeg har mange spurt om det. Men jeg vet ikke hva slags video, så at jeg skal spise sånn et type person, jeg vet da faen det. Og så er det Mikuara sin øyemaske.
med kollagen. Den, jag måste fuktighet och den luktar bäst egentligen. Mycket rör var det mycket rör. Jag luktar väldigt produkt, väldigt gott. Men jag är inte så glad i gel, detta med gelmask. Jag är mycket sån där, som med sån skit. För jag måste ju inte sån gelmask. För jag följer det sklir, jag kan inte göra något liksom. Jag ska så bara sklir den här, så. Den jag måste fuktighet, jag får faktiskt en sån 5. Men det sklir väldigt ut av. Det satt inte så fast. Men det är mina dessvärre. Ja, men produkten, det var bra liksom. Jag brukt en Makey Mecca sin moisturizer, sheet face mask. Det står också en glöd och fuktighet och som sagt, jag likte det väldigt gott och är väldigt goda. Då har jag brukt 2 Garnier sin öje tissue mask och det som på mitt papper och en gel mask. Detta är som med hyaluronacid med orange juice, det var väldigt gode. Och med coconut water som är väldigt. Det här vi har faktiskt anbefaller. Det här faktiskt anbefaller. De måste fuktighet och jag faktiskt en 6. Kommer du köpa den? Ja, absolut. Och jag likte det. Så det är så sjukt mycket produkter. Det är hudpleje sånt för förlåt. För det tar ingen tid för man brukar sminkprodukter, men man blir mycket mycket finkare. Jag tror vi ska bli färdiga med allergimask. Jag vet det. Jag brukar den där skitmasken. Eller visst är masken. Ja, men det är det sista. Jag brukar så fan mycket skitmask. Av ett normalt så fick jag den Otter 7 sin Charter K2 mask. Sån där bobblemask som du kommer bobbler i sån. Av den där skitmasken som du bara bobbler. Och den var väldigt fin i rensen. Jag kom på hotell i Polen och så på hotell. Och då följde man som väldigt fin i rensen huden. Så det här produktet här vi har faktiskt anbefaler och kommer absolut att köpa igen. Så har jag brukt igen Garnier vitamin C sheet mask. Detta med hyaluronsyra och vitamin C. Jag har massor av fuktighet. Anbefaler på det starkaste. Och väldigt god produkt. Så det är Sephora. Silver peeling mask. Booster, glow booster. Mikrofiber mask. Men det där var på Sephora sin och det var liksom ja. Det där så det tar bara i 3 minuter och så står man vaska ansiktet efterpå för det sånt på en syre skitmask. Fick anbefala den från Malena. Så den masken här likte väldigt gott och så var det på tillbud också så det är ju perfekt. Och så brukte jag Moisture Balm skitmask som står massa i sig fuktigt och i jag vill bara anbefala på det starkaste. Ska vi se noe annet her? Ja, ok, nå er vi kan ta, ok, jeg tror vi skal gå over ferdig med hudpleie, så sminkes til slutt. Ja, jeg brukte opp en toner, Garnier sin Perfecting Toner. Den toner vi har faktisk anbefaler, for den er liksom en sånn, det lukter veldig sånn, det lukter, ok, det produktet her brukte kjøpt igjen, men først jeg brukte det faktisk. Når jeg skulle bruke først den produktet, så brukte jeg det på den første lockdownen, når korona kom i Norge, og det begynte en stund til. Og det lukte skikkelig da, at det lukte skikkelig 10. klasse. Det lukte skikkelig hjemmeskole, frivillig karantene, og generelt tiden der. Så, men det lukte veldig intenst, og det står bare for sensitiv skin, oljehud og sensitiv skin. Men det er jo bra produkt, og vi får det sensitiv, fordi... Jeg viser. Hun fikk ikke fremme fordi det lukte for intent. Ok, ja. Men det produktet her. Det er med salicylacid. Er skikkelig sporten leppe for jeg blir stokket så sykt mange mentaltimer da. Det produktet var... Hvertfall det produktet her vi har fått sammen for dere. Som dere ser, nå har jeg begynt. Og det er det tredje jeg har funnet her i den posen her. Jeg lander hjemme, så kaster jeg alle tingene her. Jeg vet da, fader jeg. Så har jeg brukt opp en annen maske fra Formula. Be Very Bright Exfoliating Medium. Altså, exfoliering maske. Det er liksom en sånn rensende maske, og det renser skikkelig huden min. Men som sagt, Formula ser det ikke de maskene lenger. Synd. Fordi de må få det inn. Så de vi har faktisk anbefalt, det er med Brewing Coffee. Så det vi har faktisk anbefalt, men har man kommet til å bli nok. Og så en tonne fra Nivea. Den tonne her likte jeg veldig godt før, husker jeg. Men nå har jeg funnet mye bedre tonner her, faktisk sånn. Men hvis du vil begynne med tonner, så vil jeg faktisk anbefale den her Nivea sin Refreshing Toner. Den får kjøpt på normal, på normal hud. Den står bare i masse fuktighet, så har vi også en 6-er. Men kommer jeg til å kjøpe igjen? Absolutt ikke, for jeg finner en litt bedre.
litt bedre. Bedre. Men jeg vil anbefale den. Litt så... Jeg har brukt å gå til Wild sin A-Maker Remover. Jeg fikk den andre til bursdag. Altså, den var helt grei, egentlig, fordi det fjerner jo mascara, sånn, men jeg føler ikke det fjerner all mascara. Jeg skjønner, jeg skjønner, jeg fjerner alt, men ikke mascara. Så den jeg har fått i stedet 4. Jeg kommer ikke til å kjøpe den, og pakken synes jeg helt var idiotisk. Og så en serum fra Neutrogena. Jeg får støve, hvis jeg det sier at jeg får lese igjen. Den her Neutrogena sin Hajabu Super Serum fra Rona Syn. Trelose pluss vitamin E. Masse forskjellig av fuktighet, men bare en fuktig serum. Kommer til å kjøpe den ikke absolutt, og likte den veldig, veldig godt. Så har jeg brukt et annet Neutrogena sin serum, som dere ser da brukt så opp. Brightproof Luminating Serum. Så da er bare lyst, liksom glødende serum. Veldig fin, og hun min elsker den, så gir faktisk en 6-er, ok, men mener jeg. Og kommer absolutt til å kjøpe den, og likte den veldig, veldig godt. Og så har jeg brukt opp Nakomi sin exfoliere syreserum. Jeg brukte den annen hver dag, veldig god. Hun min elsker den faktisk, så den faktisk en 6-er. Glødserum, de andre sånn aloe vera serum har jeg hørt, men de er pipette. Nå er det null produkt der, så det... Kasse Perfekt, så nå er Polen nesten, så kommer jeg til å kjøpe dette her, og kanskje en annen uten en syre da. Dette med AHA og vitamin C. Og det var sånn, altså fordi jeg på kvelden så brukte jeg det på serumet her, nei, på serumet her. Og på morgenen så brukte jeg vitamin C serum A, og det likte ikke det min sånn, nei. Men, det på kvelden, elsker jeg den. Også en Fluff sin Make It Removing Melting Ball. Den her, det lukter skikkelig sandfarte. Den er tomt, så den ser jeg ikke. Men den her er love it. Den, love it. Så det er faktisk en 5-6. Og det er liksom, det føles som en bål, men når du varmer opp med hendene dine, eller med fingrene dine, så blir det til olje. Og den er helt fantastisk til å fjerne sminke, for jeg elsker i det siste å fjerne bare sminke med sånn olje. Og etterpå en vannbasert rens. Det er bra for huden. Jeg merket skikkelig på huden min i det siste. Nå har jeg brukt de metoden der. Så det er liksom koransk hudpleie, liksom. Det er Major Mover, liksom. Så ja, veldig god å komme opp til å kjøpe. Jeg burde kjøpt det i forrige gang jeg var på, men så glemte jeg det, liksom. Er det mer hudpleie her? Nei, det er et hårprodukt, folkens. Så har jeg bare resten av sminke puff til noen andre som jeg bruker opp, da. Da er det et serum til håret fra L'Oreal. Det er Freeze Killer Serum. Det er livingprodukt. Det er varmebeskyttende også. Så det er veldig god. Det brukte jeg dagen etterpå. Jeg har dusjet og sånt. I massevis av fuktighet og... Ja, så blir vi ikke så tørre lenger. Og jeg føler det her kan stå over hele håret. Sånn fint land, så veldig fin fuktighet. Så det gir faktisk en 5-er. Nå, ja, jeg har brukt en liten mini-serum av parfyme som man får kjøpt under meg. Og den lukter sånn... Den her lukter veldig søtt, og jeg har fått litt en finting. Den varte ikke så lenge da, for den er en normal parfyme, men den er veldig god. Jeg liker å få sånne her, og bruke sånne på reise er helt perfekt. Nå er det den jeg har gledet meg til. Sminke! Jeg er litt ira, for første klokka er rundt halv åtte. Og jeg må filme Reels, jeg må filme TikTok, så jeg har mye jobb igjen. Jeg jobber best på kveld, egentlig. På dagen så fungerer ikke hodet mitt. Jeg er ikke kødde engang. Ja, nå er det sminke. Jeg brukte opp hvertfall en Mac. Nei, ikke Mac. Jeg har brukt opp den. Se hvor støv det er. Se hvor støv det er. Det er Jan Thomas sin Make It Fixing Spray. Den er veldig... Men den er faktisk en 5-er. Den lukter skikkelig alkohol på første. Men det satt veldig fin sminke, og sminka mi og holdt det da. Hele dagen at den Jan Thomas sin Make You Fixing Spray vil jeg anbefale på det sterkeste! Så har jeg brukt opp Lovely sin Deep Matte Face Bronzer for en Cream Chocolate. Ja, det er sånn enda jeg føler jeg ikke får tak i det, sånn bronzer. Har en annen, som jeg kjøpte vel for noen måneder tilbake. Så den bronzer her vil jeg anbefale dere. Ja, den bronzer jeg faktisk anbefaler, og jeg har faktisk en 6-er. Perfekt bronzer på panna og på nesa. Og så har jeg brukt en... Egentlig, jeg trodde det var bronzer, men så klart så på en blush. Den blushen er egentlig veldig fin, jeg tenker meg, så... Det er Fresh Forma sine, ja, så de får du kjøpt på blåker.
Så det är faktiskt en femmer. Inte till spär, men det var ju värre. Men bronsen var väldigt, väldigt fin och love it. Och så har jag brytt upp Tarte Shin Blush, Exponish Post. Jag har ju lite om gener, men ja, det fortsätter på Sephora förresten. Men ja, så den kommer att komma nå. Väldigt god, bästa matte blushen jag testat ut och ger faktiskt en 5 i. Och så har jag brukt concealer från Maybelline. Det står inte färgen, ja, jag förlåt. Ja, det står inte färgen, så jag vet att fan inte färgen. Jag borde se förfärlig. Men här ger jag faktiskt en 5 i för det. Det ger massa i så fuktig, men för den inte täcker nog. Du måste ta väldigt mycket för att det ska täcka liksom. Insektsen kommer absolut att köpa igen och liknar väldigt gott. Och sist jag tänker, åh fan, jag snackar så sjukt länge nu att jag är så trött i munnen. Men nu är det sista gången jag ska filma för jag får YouTube. Och för det är nästa så ska jag bara filma det reels och TikTok så. Ja, så jag snackar så mycket. Detta är i alla fall Fenty Beauty sin vad heter det? Fenty Gloss Bomb. Nå, detta produkt jag köpte en krak när jag var på Polen i Niklasen. Og det var liksom overgjøret vi skulle de fordi det var Sephora. Og den var så god, men jeg måtte ta den ut av kollisjonen for den var gammel. Dette er for den Fenty Glow, og nå får de kjøpt Fenty Beauty på Freddy og Louisa. Så den glossen her er min favoritt. Den beste glossen jeg har testet ut, den dyreste, den er verdt prisen. Den er verdt prisen. Men jeg vil bare si at klokka 19.21, men sorry at jeg den videoen ble litt lang, men sånn tenkte jeg massevis av produkter, og jeg dør i en video for lenge, så det var egentlig på tide at jeg lagde en sånn video. Jeg lurer på når neste video kommer en sånn type med kanskje sommertidene, eller etter sommeren, vi får se når, ja, men nesten kanskje jeg skal ikke vente at den er drita for lyst. Så ja, kommenter under hvis du liker slike videoer, det setter jeg alltid stor pris på, så har jeg bare å si fra kommentarfeltet. Kommenter et rødt hjerte hvis jeg har kommet til fremtiden nå, det er veldig stolt over deg, for den videoen har blitt sånn lang. Sørre for det, mye babbel og mye produkter og sånt, men for det meste disse produktene her, likte jeg. Det er veldig få produkter. Hvis jeg liksom ikke liker produkt, så gir jeg kanskje til familie eller venner. Og jeg er ærlig mening. Dette er min ærlig mening. Dette er de produktene jeg er usponset. Jeg har kjøpt på mine penger, eller så har jeg fått av venner til bursdag. Og det, men det er min mening. Det er noe jeg sa. Jeg skal si dette her, dette her, dette her. Og nå, jeg skal bare mine meninger. Så jeg vil bare si å følge med på, abonner på min kanal. Selvfølgelig har jeg vært veldig glad. Jeg setter veldig stor pris på det. Følg meg på min Instagram, setter alltid stor pris på TikTok, følg meg på snappen min, og ja. Og jeg satt veldig stor pris på alle disse kommentarer, men da sier jeg, så snakker vi inn og i en vlogg som kommer sånn på en søndag. Så, ha det, sjalabais!